Ja, da håper jeg at alle klar for de første gjestene på scenen som under 40 år. En ekstra applaus for dem, synes jeg. Vi har her altså tre unge mennesker som engasjerer seg både politisk og i samfunnet generelt på lokalt, fylkesnivå og på nasjonalt nivå. Og jeg tenkte vi må ta litt utgangspunkt i videoen, i engasjement. Vi snakker veldig mye om polarisering i samfunnsdebatten. Vi snakker om at ungdom og alle som ytrer seg risikerer å bli utsatt for hets og trusler. Vi snakker om veldig sterk retorikk, om kommentarfelt som tar helt av, med ekstreme ytringer. Dette er jeg sikker på at alle dere tre har erfart og vært borte og kjenner til og diskuterer med de som dere omgås. Jeg lurer på først, jeg kan begynne med deg, Ingrid, som er med i Ungdommens Fylkesting. Hva gjør det med engasjementet? Jeg tror at det gjør at man blir mer redd for å uttale seg om de sakene som det bred uenighet om. Altså hvis man har veldig mange forskjellige sider, så vet man ikke helt hvor man skal plassere seg, fordi at gjerne så kanskje det to veldig sterke motpoler, som gjør det veldig vanskelig, fordi at man må være i en av leirene. Og jeg tror også generelt at det kanskje kan gjøre at færre tør å være med, fordi at man vet ikke helt hvor man skal plassere seg, og konsekvensene av å engasjere seg kan føles så store, da. Gjertrud, du har stått midt i en av de store debattene i Innlandet de senere årene. Ganske steile fronter i sammenslåings- og oppløsningsdebatten. Ja, og vi vet jo fra i fjor at det veldig mange som ikke turte å engasjere seg i det. Vi vet også at det sendt henvendelser til politiet etter den runden. Og jeg må jo innrømme at sånn, det veldig mange voksne da veldig flinke til å si at liksom, at det så viktig med unge som engasjerer seg, og det så flott og sånn. Men da kan det jo ikke være sånn at når for eksempel jeg for eksempel har et utspill da, om kommunesammenslåing, som jeg egentlig ikke synes sånn megakontroversielt, men det kan jo ikke være sånn da at redaksjonen i HA må sitte oppe på natta og moderere det kommentarfeltet, fordi at det kommer så mye stygge ting der. Så det jo ting vi nødt til å på en måte ta inn over oss, da, men som jeg også synes veldig, sånn, det jo veldig trist. Opplever du at det generasjonsforskjeller i måten man opptrer i den offentlige debatten? Ja, det det jo. Men det som for min del, som jeg tenker at vi som samfunn må bestemme oss for, litt hvor går grensene våre, hva det vi tolererer og ikke tolererer. En tommelfingerregel jeg har for mine medlemmer i AUF, som får veldig mye av de hardeste kommentarene og hardeste utsagene, hadde du godtatt det på butikken, så går det nok fint. Hvis du ikke hadde godtatt det i samtale med andre på butikken, ja, da har grensa bevegt seg. Og jeg synes det fascinerende at i samfunnsdebatten så tillater vi et ordskifte mellom folk, i møte med folk, og et helt annet ordskifte på internett. Og hvis vi ikke tar tak i det, så jeg jo redd for at både folk ikke tør å ytre seg, eller at de folka som ytrer seg kun de aller tøffeste som ønsker å stå i alle stormer. Vi må jo ha en diskusjon i samfunnet også som åpner for at alle kan ta ordet, ikke kun noen. Jobber dere, nå dere jo litt i ulike situasjoner, men de politiske, eller de miljøene dere i da, snakker dere mye om dette her, og trener hverandre i det og jobber med det? Ja, for AUF sin del så jobber vi med det ofte. Vi kjører kurs for alle de som både står i stormen, men også de som potensielt kan gjøre det. Men så mener jeg også at det en litt feil side å starte på. Sånn, vi skal ikke kun gi verktøy hvis det går dårlig. Vi må jo også ta et samfunnsover for å få diskusjonene på en bedre vei. Og der jo noe av det jeg mest bekymret for fremover, at man lever i mer sånne boblesamfunn, hvor man opplever sin egen virkelighet, og egne verdensbilder blir bare forsterket i form av algoritmestyrte internettbobler, hvor før så kunne du se på Dagsrevyen og lese OA, eller Gud forbi HA. Jeg kan mene at liksom, den politiske løsningen var tulte. Men du var i hvert fall enig om virkeligheten man sto i. I dag så det sånn at folk lever i
sin parallell virkelighet der og sin parallell virkelighet der. Og det en kjempeutfordring for samfunnslivet vi skal forsvare I året fremover. Mm. Ja, hjelper du? Jeg tror Halvor inne på noe veldig viktig. Og så tror jeg også at vi skal ta inn over oss en ting, og det jo at altså, vår generasjon, hvis dere blar gjennom et kommentarfelt, hva som helst, Dagbladet, VG eller sånn, det jo ikke vi som sitter I kommentarfeltene og hashtagget. Det jo gamle folk, og jeg, altså, det ikke meningen å generalisere her, men jeg tror jo, det ikke meningen å generalisere, men jeg tror jo noe av grunnen til det at de som går på skolen og lærer jo om kildekritikk, vi jo vokst opp med mobilen I hånda, ikke sant? Så jeg har jo egentlig tro på at standarden faktisk bare blir bedre og bedre, egentlig, men jeg skulle jo ønske at man kunne fulgt litt mer av resonemanget til Halvor om at det du ikke sier på butikken, trenger du kanskje ikke skrive et kommentarfelt heller da. Mhm. Ja. Ja, jeg tror også at det veldig viktig å ikke omgås bare med de som enige med seg. Så man gjerne med de algoritmene da, man får bare opp det som allerede du enig I. Du får aldri kanskje de kritiske blikkene. Og det, der synes jo jeg at Ungdommens Fylkesting blant annet da, har en veldig viktig rolle. Nettopp å samle, altså at man samles rundt interesser da. På en måte så jo selvfølgelig partipolitikken også veldig viktig. Og mange går jo fra UFT videre inn I partipolitikken, men at man har de steder man kan samles, da, at vi samles for at ungdom I innlandet skal ha det best mulig, og det vårt hovedmål, og så jobber vi jo både med Arbeiderpartiet og Høyre og møtes rundt det, og at det også viktig, tenker jeg, for hele Norge, da, at man har de arenaene hvor det trygt å ytre seg, og trygt å trå feil, og trygt å på en måte bli bedre, da, og at man også da slipper til mange stemmer, og kanskje de som ikke nødvendigvis kommer med I partipolitikken, men at man har en brei forankring, da, som man kanskje ikke får ellers. Ja, og det handler om at det et, man må ikke være partipolitisk for å ha et engasjement, Nei. Et samfunnsengasjement, og det jobber dere med på tvers av, og også da for hele fylket, ikke sant? Mm. Ja. Det gjør vi. Vi har jo brei forankring I kommunen, eller det I hvert fall målet. Og så det jo også viktig, tenker jeg, at engasjement kan jo være så mye. Altså, jeg jo engasjert gjennom UFT, men det kan jo også være at man en fotballtrener, og jeg har jo mange venner som engasjerer seg på den måten mer I det frivillige, da, på en måte. Og det jo også en veldig viktig faktor, og at man kanskje ikke tenker på det som engasjement, men så jo det også veldig, veldig viktig, og veldig viktig da, at det trygge og gode arenaer hvor alle kan føle seg inkludert. Mm. Vi har to her som utflyttet innlendinger, som bor I Oslo. Hvordan ser dette ut fra hovedstaden? Har innlandet noe å by på? Ja, om du, det fint der. Lik gjør vi ikke. Jeg tror for veldig, veldig mange som I min generasjon, som har vokst opp og nytt godt liksom, av innlandssamfunnet, lengter jo tilbake til det. Og jeg tror det ganske enkle svar på hva det som skal til for at innlandet skal løses fremover. Det et par ting. Det ene, som jeg tror helt avgjørende, at man har et arbeidsmarked og en jobb å gå til hvis man skal flytte tilbake. Både jobber som tilgjengelig, men også jobber som spennende og lar deg utfordre deg. Det tror jeg innlandet har plenty av, som vi kan bygge enda sterkere. Så det andre, at man har gode skoler, gode oppvekstvilkår for unger som skal komme hit. Det tror jeg også innlandet har. Og så det tredje, da, at man også har liv og leve I innlandet, I form av kultur, ting å dra på, reise, se, oppleve. Og der jo også innlandet helt unikt posisjonert for året fremover. Så jeg ville vært mye mer stresset for fremtiden I et 20-30-års perspektiv hvis jeg satt på konferanse I for eksempel Rogaland, men det når jeg sitter her, fordi vi har også større muligheter fremover og I den økonomien vi skal gå inn I. Men tror du, Gjertrud, at det mulig for innlandet å skape vekst gjennom å hente folk sørfra, og ikke bare at folk fra lengst nord I innlandet skal flytte lenger sør? Ja, ja. Helt uten tvil. Og så tror jeg Halvor inne på veldig mye bra, og så svaret på spørsmålet ditt jo, altså, det koker jo ofte ned til å handle om, hvis du hadde spurt meg, liksom, ja, hva det som skal til for at du flytter hjem? Jeg har veldig, veldig lyst til å flytte hjem, men man kommer jo alltid tilbake til de der standardsvarene som sånn, ja, det kommer an på jobb, du vil ha tilgang på gode skoler, gode barnehager, alt sånt, men alt det har vi jo egentlig, og sånn, innlandet jo på en måte et slags Norge I miniatyr. Vi har jo alt, altså, se på all den fantastiske naturen vi har. Vi har huser flere av Norges største alpinanlegg, for eksempel. Vi har nærhet til fjell, til innsjø, sjø I hvert fall.
og nære til byer, hvis man vil det. Så vi har jo all mulig potensiale. Og så tror jeg det kanskje innebærer at vi nødt til å begynne å snakke litt mer positivt om innlandet. Også ute, ikke være sånn, men være litt mer sånn på en måte. Men jeg pleier å si at jeg veldig glad å bo I Oslo nå. Jeg kommer sikkert til å gjøre det en liten stund fremover. Men jeg må jo innrømme at sånn, noe av det beste med å bo I Oslo jo å kunne dra hjem. Snakker dere om dette I fylkestinget også? At, for der det sikkert mange som skal ta utdanning, skal reise ut, har andre planer. Ja, altså vi snakker mye om at det viktig at man også har muligheten til å ta videre utdanning I innlandet hvis man ønsker det, at man også har de brede utdanningsmiljøene. Og så tror jeg det viktig for oss at man flytter ikke tilbake til innlandet fordi at man føler et samfunnsansvar for å gjøre det. Det jo på en måte fordi at man synes at det attraktivt, og fordi at det de tingene man selv synes viktig at det finnes her. Og det som dere inne på, så det jo absolutt veldig gode muligheter for at innlandet blir mer attraktivt enn det allerede Mm. Både Erna Solberg og Sigbjørn Gjelsvik var inne på nettopp det her med utdanningsløpet. Og det vil jeg tro at det verdt å engasjere seg for. Mm. Men det, hvis dere da til den gjengen som sitter her da, mange arbeidsgivere, hva det viktigste rådet den burde ta med seg fra dere som står og vipper og tenker på fremtidig bosted? Nei, jeg tror aller viktigste for de som vurderer å komme tilbake jo at man opplever at man har et inkluderende arbeidsliv som tar imot folk på en god måte, som sørger for at arbeidsplassen spennende også fremover. Og det tror jeg litt den myten som har vært om innlandet over tid, at ja, du kan da få jobb her, men det ikke så sinnssykt spennende jobber som ligger her. At vi må slå gjennom det glasstaket ordentlig og si at nei, i innlandet så har vi industriklynger med verdensledende teknologi, hvor resten av verden ser til lille innlandet for løsninger på morgendagens utfordringer. Og at man sørger for at, jeg tror ikke folk kun flytter tilbake heller, fordi man har lyst til å jobbe. Jeg tror man også flytter tilbake fordi man føler på at skolen tar imot unga dine på en god måte, at du følger opp hele mennesket, da. Og at det skal også være et konkurransefortrinn for oss I årene som kommer. Andre syn på det? Andre råd til arbeidsgivere eller til folk som skal skape kultur eller arbeidsplasser I innlandet? Jeg tenker at det veldig viktig å litt som Erna svarer inne på, men å ytre et ønske om oss på en måte, altså at vi vil ha dere, vi trenger dere til det her, vi trenger at dere, altså sånn, at man vet liksom hvor det røyner på, så vet man jo at man trenger innen helse og de typiske tingene, men også industri da jo veldig stort her, og at vi trenger å vite også at mulighetene for å gå de veiene der. Mm-hmm. Bra! Og så det fint å kunne lokke med, dere kan bo og leve her, ha en spennende jobb, og ikke bo på 40 kvadrat nede på Grønløkka. Det pluss. Det god plass. Ja, det mye plass. Akkurat det med bussen skulle jeg gjerne ha tatt opp, men nå ser jeg at tiden vår går ut. Transporten og samferdsel vel ganske viktig I den sammenhengen. Ja. Også hvis folk skal bo utenfor Hamar og Gjøvik og Lillehammer, kan jeg legge til for egen regning. Men tusen takk for at dere kom alle tre.